tusen hjertelig takk for en fin introduksjon. Jeg kan begynne med å fortelle bitt litt om meg selv. Jeg ble født en mørk og dyster høstnatt på Aker sykehus. Ett år etter at mine foreldre og mine søsken flyktet fra Afghanistan, altså via Kabul, og så Kyberpasse, Peshawar og til Oslo. Jeg har vært mye i Afghanistan som barn, på sommerferier. Vi vekslet mellom å reise til California den ene sommeren og til Kandahar den neste. Jeg har også vært i Afghanistan under Taliban. Jeg har faktisk håndhilst på sånne skjeggete skumle menn. Jeg har blitt kjeftet på som 14-åring og i kapribukser på markedet i Kabul. Men har også opplevd Afghanistan på en helt annen måte da etter Talibans fall. Da var jeg soldat og tjenestegjorde i Meymaneh i 3 kontingenter. Derfra gikk turen til Kabul, en sivil stilling på ambassaden. Men som veldig mange allerede har vært inne på, så blir man ikke ferdig med Afghanistan. Man vil tilbake. Og det er kanskje ikke så rart at jeg søker meg tilbake. Det er jo der røttene mine er. Selv om... ja. Så jeg reiste da tilbake og ville prøve meg som freelance-journalist. Og da reiste jeg rundt i Sør-Afghanistan. Nå skal jeg snakke om, nå skal jeg prøve å ikke snakke om politikk. Jeg vil jo først og fremst takke Nobels fredssenter for et strålende arrangement. Det er så utrolig deilig å endelig se noe annet. Det er så mange viktige historier og så mange stemmer og forskjellige nyanser. Og det er jo de nyansene vi har manglet når man har snakket om Afghanistan og afghanere de 10 siste årene. Så for at alt skal gå som planlagt, så må jeg ha et manus. Dette er et tema jeg brenner veldig for, og hvis ikke jeg har et manus, så blir vi sittende her i 24 timer til. Alle bildene som er utstilt forteller en egen historie. Men det er veldig mange bilder vi aldri kommer til å se. Det er også riktig som Lindsay Adarian sa i går om de mange afghanske virkelighetene vi sannsynligvis aldri vil være i stand til å formidle. Krigsreportere som har fulgt militære styrker i felt har naturligvis hatt et fokus på det rent operasjonelle og stridsmessige. Internasjonale diplomater har således vært opptatt av å forstå politikken og dets aktører. Men midt imellom disse to ytterpunktene er det millioner av afghanere som prøver å løse de hverdagslige utfordringene. Det er afghanere som står i den samme køen hver eneste dag hos bakeren for å kjøpe med seg rykende ferske naanbrød. Det internasjonale samfunnet utkjemper en krig i Afghanistan. Det vet ikke minst pårørende her hjemme som har mistet sine sønner i tjeneste i Afghanistan. Men for mange afghanere som ikke er vant til noe annet, har krig blitt hverdag. Den har vart i mer enn 30 år, men med forskjellige aktører. I mai i fjor ble jeg selv tilskuer da jeg ble kastet ut i en av disse hverdagslige utfordringene, altså et afghansk bryllup. Jeg fulgte både bruden og brudgommens familier i den strevsomme tiden før den store dagen. Det skulle handles inn til festen. Kaker og søtsaker, klær, sko og smykker, til de eldre grå og til de aller små. Brudebilen skulle pyntes, og innreisende gjester skulle tas hånd om. Midt oppi dette bryllupskaoset streifet tanken meg om hvor like vi egentlig er. Bryllupsforberedelsene her hjemme ville jo vært minst like kaotiske og stressende. En norsk brud ville vært like opptatt av å se vakker ut som det Maria var, selv om definisjonen på ordet vakker er noe annerledes.
Et av Marias største øyeblikk også å bli walked down the aisle av sin far til salens og brudgommens store smil. Forskjellen der og da var bare at Kandahar, der dette bryllupet fant sted, ansett som en av de farligste byene i verden i en krigszone vi forbinder med tragedier og elendighet. Der ingen skulle tro at noen kunne bo, et land der mennesker bor, lever og strever med det dagligdagse. Det et land der bomber og granater like vanlig som fest og latter. Det et land der moralpoliti og bygdedyre kjemper om kapp. Fra en biografi om forfatteren Tor Jonsen beskrives bygdedyrets krav med følgende punkter. Ikke skil deg ut. Kjenn din plass i flokken. Tving på plass den som skiller seg ut, og vis ikke følelser. Vær kritisk mot det som nytt, fremmed og annerledes. Døm på forhånd, dyrk etterpåklokskapen, og du får rett. Forsvar alt og alle i bygda mot angrep utenfra. Ha kløs på den som bryter disse reglene. Smak på de ordene, de kjente. Og for de som tror bygdedyret byttet ut med Taliban i Afghanistan, så må jeg dessverre skuffe dere og si at dette forbanna bygdedyret kommer i tillegg til alle de andre kontrollfreakene. Afghanistan på lik linje med veldig mange andre land huser mennesker som sitter i sine hjem og drømmer seg vekk. Mennesker som vil, men som ikke kommer i gang fordi de vet hva samfunnet rundt vil mene og si. Selv om jentene vi har blitt kjent med gjennom Kabul-kortene heldige som har liberale familier, så kan det samtidig være et spørsmål om tid når de må gi etter for den afghanske ukulturens forventninger. Jeg vil også snakke om kjærlighet. Og siden temaet i dag Afghanistan, så sier det seg selv at jeg skal snakke om forbudt kjærlighet. En god venninne av meg forelsket seg i en afghansk mann mens hun jobbet for en internasjonal NGO i Kabul. Hun skulle redde verden, men mistet i stedet for sitt eget hjerte. Mannen hun forelsket seg i og ble sammen med kunne like gjerne vært hovedrolleinnehaveren Jawar fra NRK-serien Taxi. Denne gutten som tilsynelatende var fri, ble i en alder av 28 giftet bort til sin kusine. Da jeg fikk høre om dette, var jeg i sjokk. Jeg hadde jo oppfattet han som en veldig liberal og moderne mann. Alle i Kabul visste hvem han var. Internasjonale og lokale. Han var den ultimate trendsetteren og rundbrenneren. Pen i tøyet og flink med ord. Jeg hadde hatt de heftigste diskusjonene og samtalene med han om nettopp friheten til å ta selvstendige valg, likestilling og politikk. Og jeg husker godt alle de liberale verdiene hans. Jeg var sikker på at presset på denne mannen kom fra hans konservative mannlige slektninger i den lille landsbyen i Faryab han selv aldri hadde bodd i. Men sånn var det ikke. Det var hans mor som styrte bak kulissene. Valgene han endte med å ta enda et eksempel på hvor dypt tradisjonene sitter og hvor lite hans vestlige ytre egentlig betød. Mediebildet og skildringer fra Afghanistan gir alt for ofte et politisert bilde av en hverdag som i bunn og grunn alt annet enn politisk for mange. Det handler om å overleve og finne muligheter til et verdig liv. Mange unge jenter jeg har møtt i Kabul har beskrevet klåfingrede menn på bussholdeplassen, på torget og i basarene som en større utfordring enn Taliban. Gjesten vår fra Kabul, Sadaf,
bekrefter også dette gjennom sin aktive deltagelse mot kvinnetrakassering I Kabuls gater. 23 år gamle Farishta en av medarbeiderne på gjestehuset der jeg bodde sist jeg var I Kabul, delte sine triks med meg før jeg skulle ut og rusle rundt I Kabuls gater. Tipset lød som følger. Fyll vesken din med store steiner. Skulle du bli antastet, det bare å slå til dust med vesken din. Jeg har faktisk steiner I vesken I Oslo. Etter dette rådet skulle det bli mange timer på kafé og mange sigaretter med min nye veninne. Hun snakket åpenhjertig ut om det hun så fint kalte moralpolitiet. Kjenner dere igjen begrepene? Dette moralpolitiet var ikke Taliban, men alle nabokjæringene I gata som fulgte med og noterte seg at Farishta arbeidet utenfor hjemmet. At hun hadde fransk pedikyr, og at hun snakket høylytt og upåvirket I sin flotte hvite iPhone. Da jeg ble bedt om å snakke her I dag, bestemte jeg meg for å ha et overordnet budskap. Et budskap om likheten mellom oss mennesker på tvers av religion, etnisitet og kultur. Jeg ville fortelle om likheten mellom oss og dem, og det som knytter oss sammen I all vår annerledeshet. For når alt kommer til alt, så afghanere like opptatt av å sende barna sine på skolen, lage god mat, treffe venner og slekt, og ja, til og med forelske seg. Enten det I en indisk superstjerne som de har bildet av på veggen, eller bare nabogutten med den kuleste kjæra. Jeg håper jeg har klart å bidra med noen unike historier som like gjerne kunne vært våre egne. Da åpner jeg for spørsmål og kommentarer. Det bare å klappe. Jeg kan jo snakke, som sagt, om veldig mye, veldig lenge. Hallo. Oh, yeah, hi. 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 Can I ask you the question in English? Yes. Okay. Did you understand what I said? Yeah, I have a very oh, good you translator. Have a simultaneous oh, good. Yeah, thank you. I just wanted to know you, as an Afghan and living in Europe, mm-hmm. and an Afghan girl living in Afghanistan, who is more lucky? You are more lucky or they are lucky? Of course I am, because I'm a product of what we call the welfare state and not a war-torn country. Okay. And that is the biggest difference. So, but I would say I'm much more privileged, of course. I've had all the opportunities that everybody else has had in this room. And that is also what makes me so sad when I'm in Afghanistan. Because I meet these girls, I meet these people, and I ask them what they want to do, and all the things they want to do is just a matter of making up my mind when it comes to my own life. It takes me 2 minutes to get started, while it takes them generations before the mentalities change. I met this group of Sadaf. They're a group of girls that I know in Kabul. They seem very happy and very bubbly, as you can see in the videos. Yeah. They're very excited and very happy to be in Afghanistan. So do you think, how do you see them? Because they don't seem to complain. No, but it depends on who I meet. I have met a lot of girls like Sadaf, but I've also met the girls that live in rural areas where there haven't been any development, no schools, no reconstruction, nothing at all. But at the same time, I also have to add that my first visits to Afghanistan, although I was young, I wanted to change everything. I thought everything was wrong. Why are they eating like this? Why are they dressing like this? But then I understood they don't know what to wish for because they don't know about all the opportunities that are there. And they try to live their life according to what is reachable for them.
So now I have stopped thinking that I'm changing the world. I'm just trying to share their stories. Yeah. Okay, thanks. Okay, no more questions? I mean, takk for det du har fortalt. Jeg litt nysgjerrig på, altså, du har jo afghansk bakgrunn. Kan språkene I Afghanistan, Pashto og Farsi, og kvinne. Og noen ganger så det en fordel å være kvinne, fordi man får innpass noen steder, og andre ganger det kanskje en ulempe å være kvinne, fordi det steder og personer man ikke får tilgang på. Kunne du fortalt litt om hvordan du har opplevd det I de rollene du har hatt når du har vært I Afghanistan? Det et veldig godt spørsmål. For meg har det utelukkende vært en fordel å være kvinne, uansett hvor jeg I Afghanistan. Kvinner blir på mange, altså det veldig rart ord, rar beskrivelse, men veldig mange kvinner blir sett på som en slags mellomkjønn I Afghanistan, I hvert fall hvis du kommer fra Vesten. Men jeg har den fordelen med at når jeg sammen med afghanere, så blir jeg veldig afghansk. Det jo I min iboende karakter. Jeg oppdratt I et afghansk hjem, og det har gjort det veldig enkelt for meg å kommunisere med afghanske kvinner. Vi skaper en slags sånn environment of trust, og vi deler veldig mye med hverandre. Også når det kommer til menn. Jeg har jo, når jeg, dette her fikk jeg faktisk vite nå for en uke siden, jeg snakket med min mor på telefon, hun I Kabul, og så sier hun, du, jeg har forresten glemt å fortelle deg en ting, og jeg var sånn, ja, hva da? Ja, nei, altså, når du skulle bli født, så trodde vi du var en gutt. Ja, og så var det jo det du ble, da. Så jeg klarer å møte menn der de jeg møter gutter der de jeg møter kvinner, altså jeg møter Kristin der hun og jeg møter Sadaf på markedet I Kabul, og hadde ikke hun sett meg her, så ville hun aldri trodd at jeg født og oppvokst I Norge. Samtidig så føler jeg at det er en litt sånn emosjonell belastning å få den type tillit til mennesker som lever vanskelige liv. Når jeg jobbet I Meymaneh som soldat, så var jeg ofte innom kvinnefengslet. Og jeg ble veldig god venninne med alle de innsatte, som mange av dem hadde jo ikke noe der å gjøre. De hadde jo ikke begått et lovbrudd sett med norske øyne. Nå ble jeg distrahert av den hvite iPhone som begynte å ringe. Ja, men der fikk jeg utrolig god kontakt med jentene. Jeg merket at de åpnet seg på en helt annen måte og fortalte meg intime detaljer. Altså jeg som kom fra Vesten og som egentlig ikke skal ha noen hemninger og som veldig åpen og har et sånt, ja, åpent sinn, jeg ble litt... Det var litt generende selv for meg. Men de hadde et behov for å snakke om det. Og de følte at fordi jeg ikke gikk inn dit med fordommer, at jeg hadde forståelse for den konteksten de var I, at de kunne dele dette med meg. Og hun som delte, hun en av de som jeg ble veldig god venninne med, hun hadde jo blitt voldtatt av sin svoger, som selvfølgelig slapp unna. Og hun ville jo... Og hun ble gravid. Hun ville selvfølgelig ikke beholde barnet. Men I Afghanistan så har man ikke mulighet til å ta abort. Og det på en måte en annen diskusjon igjen, men jeg snakket veldig mye med henne, og vi prøvde bare å tenke på hvordan vi kunne gjøre det beste ut av situasjonen. Og da merket jeg bare det å snakke med henne, og fortelle henne, og overbevise henne om at dette ikke var Gud som straffet henne. Ikke sant? Og bare overbevise henne om de tingene, for afghansk retorikk kan være veldig brutalt. Spesielt hvis Gud involvert. Og da
ble det til at hun begynte å glede seg til fødsel. For hun skulle ta vare på dette barnet som da var hennes. Og jeg husker jeg var i leiren og løp fra, jeg tror det var, jeg løp fra rommet mitt til messa, for jeg har alltid sendt ut til lunsj. Så begynner iCom-en min å pipe, eller walkie-talkie. Møt i OPS, og det var operasjonssentralen, og så møtte jeg der og bare, ja, nå er det noen som ringer fra lokalsykehuset i byen. Det er en som føder og vil at du skal være der. Og da var det force protection og militære kolonner på vei til lokalsykehuset i Meymane, der min gode venninne skulle føde. Og det å være med på den fødselen, ja. Nå var jo jeg altså legenes verste mareritt, for jeg var så sint og sur på grunn av hygiene og alt som gikk galt. Så jeg kjefta mer enn jeg var til støtte, holdt jeg på å si. Men hun som fødte, hun var veldig glad for at jeg var der. Og det tenker jeg, det er jo den tilliten. Og det tror jeg også, altså for menn er det jo selvfølgelig mye vanskeligere å få den kontakten med kvinner, men jeg har også opplevd kvinner som har problemer med å kommunisere med afghanske, eller har noen utfordringer i å kommunisere med afghanske kvinner. Og det har forundret meg litt, fordi selv om vi er forskjellige på noen områder, så må det jo kunne være mulig å akseptere at forutsetningene våre er annerledes. At vi kan på en måte, at alle ikke er like frie til å ta selvstendige valg. Men jeg slet som sagt ikke med kommunikasjon, hverken med menn eller kvinner. Jeg var i går hørte på Emil Hansen som snakket om sin opplevelse av å være soldat i Afghanistan. Han snakker jo veldig om det som en sånn operativt. Ja, veldig operativt, veldig som et instrument for norsk politikk. Du snakker om det å være soldat på et helt annet plan, på et veldig sånn menneskelig, mellommenneskelig personlig plan. Det er veldig interessant å høre litt refleksjoner rundt den soldatrollen i Afghanistan. Nå må jo jeg si at jeg var på oppdrag når PRT-sjefen, altså sjefen for den militære styrken i Meymane, var på oppdrag. Og vi hadde jo mer key leader engagement. Vi møtte afghanske brigaderer og afghanske offiserer i felt. Vi hadde joint patrolling. Og det var kanskje ikke like intenst når vi var ute og patrullerte, som det var når Emil Johansen og mange av mine andre soldatkolleger var ute. Det var veldig viktig for meg. Det var også grunnen til at jeg dro til Afghanistan med norsk uniform. Og det var for å bidra med det menneskelige, for å bidra med det kulturelle. Og jeg merket jo at det hadde en slags smitteeffekt, at folk begynte å kommunisere med sine lokale counterparts på en helt annen måte. Ja, vi var enige om at det er operasjonen som står i fokus her, men vi må allikevel kunne kommunisere. Og det er på en måte den linjen jeg valgte. Og jeg var jo mye mer på et sånn politisk nivå da, sånn i forhold til at alle de møtevirksomheten til sjef PRT, det var det jeg som styrte med. Alle møter med guvernører, district governors, statsråder som kom på besøk fra Kabul. Det var på en måte det jeg holdt på med. Men samtidig så har det vært krevende episoder i felt, hvor man da er godt nok trent til å mestre de situasjonene. Ja, så klart, jeg har jo også hatt noen adrenalinkick, men de har vært litt annerledes enn det kanskje guttene forteller om. Jeg vil ikke slutte å snakke, så nå håper jeg dere